fleste av oss bruker munnen til å spise, drikke og snakke med, uten å tenke over hvordan vi faktisk gjør det. Vi tenker sjelden over at alt det vi sanser og gjør med munnen, har vi en gang lært gjennom trening. Vi kaller disse ferdighetene oralmotoriske ferdigheter. TACO-senteret er et nasjonalt kompetansesenter for oral helse ved sjeldne medisinske diagnoser, og vi er en del av Lovisenberg Diakonale Sykehus i Oslo. Her har vi et oralmotorisk team som har spesialisert seg på utredning av oralmotoriske ferdigheter hos barn og voksne med sjeldne og medfødte diagnoser. Oralmotoriske ferdigheter handler om hvordan vi bruker musklene våre i og rundt munnen. Undersøkelsene vi gjør for å sjekke dette består av oralmotoriske tester, taleundersøkelser og eller spiseobservasjoner. Mange med ulike sjeldne diagnoser kan nemlig oppleve vansker med sin oralmotorikk, som kan omfatte talevansker, vansker med å spise eller å sikle. Disse er problemstillinger vi ved oralmotorisk team arbeider med. Utredning av den enkelte pasient er vår hovedoppgave, samtidig som vi arbeider med kunnskapsformidling, veiledning og behandlingsplanlegging. Vi i oralmotorisk team arbeider tett og tverrfaglig som logopeder og fysioterapeut, sammen med tannleger og kjeveortopeder. Og som team arbeider vi mot å finne ut hva det er som fungerer, og hva som ikke fungerer. Basert på de funnene vi gjør, utarbeider vi en vurdering, råd og behandlingsopplegg som sendes hjem til pasienten vår og til lokale hjelpeapparat, slik at planen kan bli fulgt opp der. Noen ganger har pasienten gjerne behov for å komme tilbake igjen til oss også, enten for å sjekke framgang, eller kanskje å få noen nye innspill på deres plan. Dersom en person har en diagnose som regnes som sjelden, og i tillegg har oralmotoriske vansker, kan vi på TACO-senterets oralmotoriske team prøve å hjelpe til. Henvisninger til oss sendes skriftlig. Det kan være fra leger, tannleger eller logopeder. Og de blir vurdert i vårt inntaksteam. Velkommen til oss på TACO-senteret.